Endelig har tida kommet for å prøvekjøre Lucid Air, og vi starter med den billigste utgaven, Pure. Dette er en bil som i Norge koster fra 1.035 000 kroner, og i tillegg så finnes det en Touring og en Grand Touring. I løpet av oppholdet her i Spania så skal vi prøve alle sammen, og gi et bilde av hvor bra dette er. Vi snakker altså om 2025-modellene av Lucid Air. Den utgaven her kommer med bakhjulsdrift og har en motorytelse på 442 hestekrefter, eller 325 kilowatt, og det gir 0-100 tid på 4,7 sekunder. Og batteripakka i denne bilen, den er 88 kWh, det er den minste du får i Lucid Air, i denne bakhjulsdrevne utgaven, og det gir en VLTP-rekkevidde på mellom 708 og 747 km. Så denne bilen går langt hvis du vil at den skal gjøre det. Og for ordens skyld så er oppgitt forbruk på 100 km 13 kWh, så det er en ganske langbeint bil vi snakker om her. Jeg er ute og kjører på noen svingete og smale veier oppe i fjellandskapet nord for Malaga. Og her kommer virkelig kjøreegenskapene i Lucid Air til sin rett. Det starter egentlig med en veldig fin og direkte styrefølelse. God kontakt med underlaget. Bilen henger godt med, til tross for at den ikke er noe lettvekter enn bilen her heller. Står egentlig veldig godt fram, selv om denne svingete veien jeg kjører på har en veldig jevn og fin asfalt, så det skal noe til at det blir mye støy, men det også er bra her. Det er lite støy som trenger i kupéen. På grov norsk asfalt så kan det bli litt annerledes, men et veldig godt utgangspunkt. Jeg trives allerede veldig godt her. Så er det verdt å nevne da at alt av justeringer av ratt gjøres via skjerm, veldig enkelt og greit. Setet stilles analogt, for så vidt på siden her sånn som vanlig, men du kan også gjøre det via skjerm. Og det er vel også noe av det som preger bilen og interiøret. Det er jo et instrumentpanel rett fram som gir det mest vesentlige informasjon, og så er det en liten skjerm på høyre side som går i forlengelsen av instrumentpanelet, og så er det en større skjerm her nede. Men jeg registrerer jo at man kan justere temperatur, viftehastighet på begge sider med haptiske brytere her som fungerer ganske bra ved å vippe dem opp og ned. Og så er det volumjustering i midten her, akkurat som på rattet. Men generelt sett så må jeg si jeg trives allerede godt med infotainmentsystemet her. Det er intuitivt og ikke overlessa med alt for mange funksjoner. Faktisk overraskende hvor kjørevillig denne bilen er. Veldig god feeling med underlaget. Fin styrefølelse. Nå har jeg valgt kjøreprogrammet Sprint, som er det mest sportslige her. Det strammer ikke til styrefølelsen så veldig, men du får litt mer respons i fjæringsoppsettet, som da er basic stålfjærer. Lucid har valgt å ikke bruke luftfjæring, og det er rett og slett for at bilene skal bli mer kjørbare. Du har 3 kjøreprogrammer, Smooth, Swift og Sprint, hvorav Sprint er det raskeste og mest sportslige oppsatte. Men uansett hvilket av de 3 programmene du velger å kjøre med, så er det lett å få bilen til å regenerere effektivt. Denne bilen kan bedrive enpedalskjøring uten noe problem i det hele tatt. På hovedskjermen så finner du valg for openings, valg som angår dører og så videre, seter, tema, det vil si belysning på skjermene, avhengig av hvilken stemning du vil ha, lading, som vi ikke skal drive med på den korte turen i dag. Foruten de 3 kjøreprogrammene så er det innstilling for ratt og speil, og åpning av både trunk og frunk, det vil si bagasjerom bak og foran. Faktisk er det også en tilgang til tripptelleren her, og hanskerommet som kun åpnes via skjermen. Ellers er det en mer omfattende meny under der, og den forteller om About, Access and Profiles, Applications, Audio, Connectivity, Displays, Vehicle og Safety and Security. Men den viktigste er Dream Drive. Den står på her, gir meg muligheten til å skru av filassistenten og dessuten hastighetsvarsel basert på skiltgjenkjenning. Det trenger vi ikke nødvendigvis å ha på, selv om det er påbudt ifølge EU-regler. Ellers er det verdt å notere seg at interiøret i disse bilene er like, uansett om du velger Pure Touring eller Grand Touring. Forskjellen ligger i materialvalgene, som er enklere her, men fortsatt tiltalen, og det bør det jo for så vidt også være i en bil som kommer til 1 million kroner. I baksetet er det et hav av beinplass og dessuten god takhøyde i den snaut 5 meter lange og drøyt 1,93 meter brede bilen. I Pure-versjonen med mindre batteripakke er det dessuten ekstra dyp fotbrønn.
Helt ideelt for ekstra lange passasjerer. I Touring og Grand Touring-utgavene fylles dette volumet av batterimoduler. Passasjerene bak har selvsagt egen klimasone. Bagasjerommet er ikke blant de mest praktiske, men skal sluke 627 liter. Utfordringen er å utnytte volumet, slik rommet er utformet. Men Frunken imponerer med sine 283 liter. På taket kan du laste 75 kilo, mens tilhengerfestet dessverre ikke står på menyen her. Det kommer først med en ny SUV-en kalt Gravity, som til gjengjeld kan trekke 2,7 tonn. Så må vi selvsagt dvele litt ved teknikken i denne Aero-modellen. Et av de største fortrinnene er at den har svært lav luftmotstand, med en dragkoeffisient på meget lave 0,197. Dette bidrar til den lange rekkevidden på mellom 747 og 960 km, avhengig av utgave. For begge gjelder hjulstørrelse på 19 tommer for at dette målet kan nås. Bilene er dessuten ganske lette alt ettersom. Avhengig av utgave og batteristørrelse varierer vekten mellom 2070 kg for Pure og 2360 kg for Grand Touring. Og den utgaven, den heftigste, den har rekkevidde opp til 960 km. Med batteripakken på 117 kWh samt en god del mer utstyr, er den snaut 300 kg tyngre enn den rimeligste Pure-utgaven. Men kjøredynamisk så er den ikke merkbart dårligere, og gjør unna 0-100-sprinten på 3,2 sekunder, som jeg fikk sjekket ut mot slutten av prøvekjøringen i Spania. Toppfarten på 270 km derimot var det ikke aktuelt å sjekke den dagen her. Batteripakken har systemspenning på over 800 volt og maks ladefart på 300 kW. Det er 90 kW mer enn basutgaven Pure, og alle utgaver kan forvarme batteriet før hurtiglading langs en iskald landevei. Snodig likevel at Lucid ikke vil oppgi hvor lang tid de mener skal ta å hurtiglade fra 10 til 80%. Her er det formuleringen 400 km på 16 minutter som gjelder. Punktum. Hovedinntrykket etter prøvekjøringen i Spania, det er ganske enkelt at Air-modellen både har solid teknologi og at den er godt skrudd sammen. Men det er en elefant i Lucid-rommet. Hvorfor er det ikke registrert flere enn 17 eksemplarer i Norge siden introduksjonen i 2023? Er prisene for høye? Og hvilke planer har selskap for tiden som kommer? Vi lar selskapets nye europadirektør Lawrence Hamilton svare på akkurat det, i tillegg til å dele tanker om veien videre. So we're very excited about the Norwegian market. It was one of the first and primary markets that we wanted to launch with Lucid in Europe, and bringing the newly updated Model Year 25 car to the Norwegian consumers is very important. But Norway is important for us because really it's a pioneering market for EV in Europe, and we're a pioneering EV brand for Europe. So we're super excited about what is to come. We're currently studying about how we really maximize our presence in Norway. We're amping up our marketing. We are looking at different distribution points within the Norwegian market. And the reason we're doing that is because Lucid is much more about the Lucid Air. We've recently launched the Lucid Gravity in the US. The car will be coming to Europe towards the end of this year. We will launch the car at the ERR show in Frankfurt, at which point the order books will open, and that includes for Norwegian consumers. And we think that the Gravity will bring a much broader market coverage for us, being a very capable EV SUV. And that's not all, because relatively soon after Gravity, we start proper, thorough development of our new mid-size platform, which will come to Europe in a couple of years' time. But that's really where the Lucid brand will hit the ground running in terms of its more mass market appeal to reach more consumers, but still bringing the technology leadership that we have developed through our almost unique vertical integration system that has made the Air such a success and so well reviewed, that will power the success of Gravity. And all of that technology will find its way into our mid-size platform to reach a more mass market audience within Norway. So the next couple of years for us is about developing the market and getting us ready for really when we have a scale that brings Lucid to more mainstream consumers. Base price for the Pure version is roughly 1 million Norwegian kroner. Do you think your price is competitive in relation to your ambitions to be both a bit niche and also accessible? Yes, we do, because the 1 million kroner price point does put us really where the mainstream competition are of a product like, from our key German competitors. So we're confident in the price that we have because we believe the car offers something very different. And I would categorize that by superior technology, longer range. It's the most efficient car in the world from an energy consumption point of view. And then over to you again. You are a tech specialist for this car, and for the Model Year 2025 you made some improvements to the car.
from previously, and what are the basic improvements? So for us, this is now really setting the benchmark again. With its 960 kilometers of range, it's the king of range. It's the maximum efficiency they can get out of such a sedan car. Look at it. It's aerodynamic, stylish, and we didn't touch that, but we touched it underneath where it matters. For the battery, for the infotainment, we did small upgrades, and we ensured now with our technology that we develop in-house that everything hits the consumers as we got feedback from them during the first model years. So even the ones that are previous owners will feature the new Creature mode, software updates are rolling out, we will get Android Auto into the car. This is really an upgrade, and imagine 960 kilometers of WLTP range on one single charge is unsurpassed. How long do you think you will be able to keep the range advantage in your class? Well, in this case, we are standing here at the Lucid Air Pure, which is basically our base model. It starts under 1 million krona, and this is a car that gets you over 700 kilometers as a base car. So this means it's already a benchmark in its own. We now think that the next generation that we can develop will even exceed that. We are aiming for an efficiency of 6 miles per kilowatt hour, which means that we raise the bar by another 10% that we have in our pocket. We are developing our components in-house, so this means for us it's pretty much a pathway to reach that goal by just adding up the single values of battery, motor efficiency, and then also charging systems. And also, how about the charging speed? When we discussed the 10 to 80% interval, you have a different way of expressing charging speed. Yeah, thank you for this question. Actually, when we express our figures, we think about consumer advantages. So when we speak about our charging speeds, we offer them a real-world value of 400 kilometers WLTP in 16 minutes. So that's something everybody can relate to. One coffee break will extend your journey by 400 kilometers. Yeah, and that goes for max charging speed as well. I mean, you said plus 300 kilowatts of power. Exactly. Our peak charging starts in the Pure base model at 250 plus kilowatts, and then the top of the range Grand Touring, the king of 960 kilometers, will charge at peak speeds of 300 plus kilowatts. And in Norway, we have sometimes cold winters that can affect charging speed. But with preconditioning, you should be home free. What's your take on your technology in that aspect? So in regard to cold weather driving, we first need to take a step back to model year 24. We introduced the heat pump, which increases the real-world efficiency by a significant amount. Second, preconditioning. We have 3 options. Customers can trigger it by the Lucid mobile app. They can trigger it manually in the car whenever they are ready. And we have it automatically set as preconditioning after setting an HPC charger into the navigation system. So our take is that there's freedom of choice for the consumers to select how they want to precondition it, but it's a must to precondition it, because only in that way charging will be efficient. Thank you, guys. Tusen takk. Så med de utsiktene fra Lucid, fra herrene Hamilton og Fuchs, så er det på tide å runde av oppholdet vårt i Spania og komme oss hjem igjen. Der ser jeg frem til å kjøre bilen på norske veier for å virkelig finne ut hva denne bilen er god for, og ikke minst de dyrere versjonene. Hvis du ikke allerede har abonnert på kanalen vår, så gjør det. Har du spørsmål til prøvekjøringen eller Lucid som merke, skal vi prøve å svare så godt vi kan, hvis vi har svar på det. Og så ses vi igjen veldig snart for nye videoer på kanalen vår.